politikk som er vedtatt. Og i dag så skal vi gå litt nærmere inn på bedriftslivet. Men før vi starter så vil jeg gjerne trekke en tråd, og det er dere bør huske på, siden dette er et beredskapsledelsesstudium, så bør dere ofte ta utgangspunkt at hva som er lederens rolle. Jeg har vært innom dette i mange forskjellige sammenhenger, men jeg går stadig tilbake til det lederens rolle eller viktigste oppgave, som jeg spør. Det er å påvirke adferd. Det er oppgaven til lederskapet. Så når vi snakker om beredskapspolitikk, så selvsagt så må vi ta utgangspunkt i forskjellige nivåer nedover i lederskapet. Her har vi da storting, regjering, og da har vi det vi kaller med, det er staten. Her har vi staten, ikke sant? Så går vi nedover i organisasjoner. Vi kan godt hoppe ned til kommuner. Og så lenger ned her så kommer vi på bedrifter. Sånn kan vi holde på og systematisere. Dette er bare en hjelp til tanken deres. Lederens rolle er å påvirke adferd. Sett fra statens side så påvirker vi adferd ved de instrumentene som Stortinget og regjering har. Det er for Stortinget så er det lover. Her snakker vi om instrumentene. Det er direktiver på regjering, det er ressurser, hvordan organiserer vi, gir penger over statsbudsjettet. Når vi kommer nedover her, så er det videre arbeidsbestemmelser, hvordan vi legger opp den lokale politikken i Kristiansund kommune. Vi ansetter for eksempel en beredskapsleder, Torbjørn Sagen. Beklager, og det henger sammen med at jeg hadde en kommunalt oppnemt representant i ansettelse, så da jeg var politimester, og han heter Jarl Sager. Så Sager er jo et Kristiansunds navn, men han her kommer fra Trondheim og heter Sagen. Altså, her har vi instrumenter. Vi kan sette budsjett. Nedover til organisasjonen, vi kan godt sette arbeidsregler. Og direktiver, kan du si. Bedrifter. Vi kunne like godt sette her også informasjon. Det er et instrument. Informasjon, samtale, det er i bedrifter og nedover her, så er det klart at det er nå vi nærmer oss dagens tema, HMS, for nå skal vi gå inn på bedriftslivet. Jeg bare tar dette først før vi går inn på. Når lederens rolle her borte er å påvirke adferd, så har han, avhengig av hvor du er i lederskapet, visse bestemte instrumenter. Det lederskapet skal testes på, det er her borte. Har vi et godt lederskap, så må det kunne avleses i resultatet. Har vi hensiktsmessig lovgivning, gitt av lederskapet staten gjennom storting og regjering, virker det? Ja, da har vi en god lovgivning. Har vi en god bedriftsleder? Da viser det seg på resultatet. Har vi et godt ledelse av sykehusordningen? Ja, da viser det seg på gode prosenttall på behandling og så videre. Overlevelse.
I dag så hørte jeg akkurat at Norge har gjort stor forbedring når det gjelder det med alvorlig hodeskade. Det var, jeg kjørte inn på bilen og så hørte jeg det var noe oppsiktsvekkende tall at alvorlig hodeskade så har altså overlevelsesprosenten økt veldig fordi man har valgt organisert det slik at det skal sentralisere mye av dette til Rikshospitalet eller Oslo eller hva det var. Som et eksempel på hva man gjør av styringstiltak. Er det gode styringstiltak, så får vi oppgang på prosentene eller på resultatene. Når da i dag konkret, når vi skal snakke om HS, så skal altså lederen, han skal, de ledelsesinstitusjonene vi har i arbeidslivet, så er jo formålet, ambisjonen, det var vi innom i går, det er å påvirke, nei, ikke påvirke adferd, det er det generelle, men det spesielle for arbeidslivet, det er å få til et forsvarlig arbeidsmiljø. Eller produksjonsliv. Et forsvarlig arbeidsmiljø. Det var vel det, den formuleringen som stod i tok som en av foilene i går. Så det er målet. Her har vi virkemidlene. Og på i dag så skal vi da snakke om å få til et trygg arbeidsmiljø. Det er ambisjonen. Så bruker man virkemidlene som lederskapet har for å få til det. Og så skal vi se på resultatene. Vi skal ikke se på det i dag, men det dere skal ha fokus på, det HMS-arbeidet skal ha fokus på, er resultatene. Og hvis man vender seg til å tenke slik systematisk, så har det veldig store fordeler når du er i en lederposisjon. Hvis du vender deg til å tenke slik, fordi da kan du bruke metoden å gå bakover, og med det som mener jeg i følgende. Hvis du har mange minuser her, dårlige resultater, så må du spørre hele tiden når du går med. Hvor i kjeden var det ting virket dårlig? Jeg skal gi et godt eksempel fra mitt spesialområde. Straffesakskjeden. Straffesakskjeden, det er den kjeden av tjenester i justisvesenet. Fra en voldtektssak kommer inn, og til vi ender til den andre siden at saken er oppklart, og domfelte er satt i fengsel. Det er straffesakskjeden. De alle tjenestene som må gjøres, og den kan vi gjøre effektiv, slik at sakene blir mer oppklart, mindre bruk av ressurser, kortere tid, mer respekt overfor de involverte parter, uten at man opplever denne krenkelsen ved å bli liksom ikke trodd og så videre. Straffesakskjeden viste seg, vi hadde et prosjekt her i denne regionen for 15 år siden, det viste seg at man kunne forbedre systematisk tallene ved å sette inn bestemte tiltak. Og da var det viktig for oss å gå tilbake og se, hva var effekten av det og det tiltak? Det var domstolen, statsadvokaten og politiet som gikk sammen i et stort prosjekt som heter Nordmøre-prosjektet for 15 år siden. Det lærte jeg veldig mye av, ved å tenke systematisk på forholdet mellom instrumentbruk og å studere resultatene. For meg var det en sånn eye-opener. I dag så skal vi da, med dette som utgangspunkt, se på hvordan er ledelsessystemet lagt opp for å få til et svabert arbeidsmiljø. Forsvarlig arbeidsmiljø. Så før vi begynner på HMS-regler og gjennomgang av systematikken der, som jeg sier at jeg var litt betenkt da høyskolen kom med denne forespørselen for forrige gang, ved forrige kurs, så var situasjonen veldig kaotisk når det gjaldt regelsystemet på denne sektoren. Og noen av oss gjorde noen innspill til arbeidstilsynet, og jeg tror ikke jeg var medvirkende til det, men resultatet var i alle fall etter en prosess at man har per 2013, så har man da lagt om hele regelstrukturen for å gjøre det mer systematisk enkelt. Og hvis dere nå, litt uavhengig av forelesningssalen,
går tilbake til eget rom eller hotell eller hvor det er, når dere skal sitte og jobbe med disse tingene hjemme, så anbefaler jeg å gå inn på Arbeidstilsynet på nettutgaven eller på nettet og finne noen gode illustrasjonsvideoer som repeterer mye av det jeg kommer til å si i dag. Det er veldig godt tilrettelagt for nettstudium. Og så er det dere som jobber, kanskje, er det mange her som er i arbeidsutvikling, i AMU? Akkurat. Er det noen her som er verneombud? Ja, akkurat. Det er en god støtte, for da har man en utdannings- eller kurs bak seg. Hadde en sånn en, ja, der kan vi like godt sette ned på, da tror jeg kutter ut tavla. Da kan vi sette på den der foilen. Men dette er bakteppet. Hvordan er det lagt opp for at man skal bruke instrumenter med det siktemål at vi skal få et forsvarlig arbeidsmiljø? Ja, skal vi bare se hvor jeg finner den, skal vi se forholdet for seg en organisering. Skal vi se, er vi på ny, det sentrale, der tenker vi skal ha nå. Ja, så lurer jeg på om det står en feil på dagsorden, for det står klokken til klokken 12, men dere skal begynne neste sekvens, klokken 12 skal det ikke det? Ja, halv dag i dag. Hva? Nei, det er halv dag i dag. Og jeg er ferdig når du er tål. Og det er ferdig når du er tål? Ja. Greit. Ok. Vi har en arbeidsmiljølov fra 2005. Men det ble satt adskillig trykk på å få til en regelutvikling lenge før 2005. Og så dukket det opp nye virksomhetsområder med spesiell sårbarhet, og så fikk man en fremvekst av en skog av forskrifter. Så når det står 2005, så vil det si at en god del av regelverket er født før, men det er systematisert og koordinert og lappet på og laget en ny systematikk, og den skal vi ta i neste time. Men jeg vil ta det viktigste, rammeverket, skjelettet i HMS-arbeidet, det er loven. Det er selve loven. Og derfor skal vi gå gjennom hovedtrekkene i arbeidsmiljøloven. Der vil jeg måske da trykke ned på den. Og deretter er det vel... Et godt tips. Et godt tips når folk for eksempel som verneombud leser en bestemmelse. Hvis du er på arbeidsplassen din og leser en bestemmelse, så kan du komme i tolkningstvil. Og det er et godt, generelt tips ved tolkning av regler. At du skal gå tilbake til den overordnede lovgivningen, og så skal du spørre hva er formålet med loven. Et veldig godt og praktisk tips. Formålstolkning, kaller vi det. Formålsbestemt. Så hvis du er i tvil om hvordan kan dette være å forstå, dette skjønner jeg ikke det helt tatt, så kan du i alle fall prøve å falle tilbake på et svar som bygger opp det som er hensikten med hele greiene. Det er jo sikkert arbeidsmiljø som grunnlag for en helsefremmende. Det er store ambisjoner. Det er helsefremmende og meningsfylt arbeidssituasjon som gir full trygghet mot fysiske og psykiske skadevirkninger. Dette ble oppjustert i 2005. Og med den velferdsmessige standard som til enhver tid er i samsvar med den teknologiske og sosiale utviklingen i samfunnet. Her ser vi at dette er en dynamisk bestemmelse. Det er et voldsomt ambisjon. Det er ikke slik at det er en fiksert bestemmelse som kom i 2005 og skal basere seg på 2005-samfunnet.
Men her legger man opp til at vi skal etter hvert få fremveksten av forskrifter, underskogen av forskrifter, som har anledning til å følge med den teknologiske og sosiale utvikling. Og her ligger det, skal vi si, knaggen for at det senere er tatt inn bestemmelser, hensyn til handicap, ikke trakassering på jobb, og disse tingene som er kommet inn veldig sterkt etter 2005. For her ser vi folk, det er integreringspolitikken, fysiske og psykiske skadevirkninger skal unngås, og hvis du er i en slik situasjon, så skal du ikke uten videre kunne, skal vi si, kuttes ut eller tilsidesettes for arbeidslivet. Det er krav til tilpasning og dette her, det skal vi se på etterpå. Altså det er en veldig ambisiøs lovbestemmelse. Videre om ambisjon. I virksomheten skal være fullt ut forsvarlig ut fra enkeltvis og en samlet vurdering av faktorer i arbeidsmiljøet, som kan virke på arbeidstakernes fysiske og psykiske helse og velferd. Standarden for sikkerhet, helse og arbeidsmiljø skal til hver tid utvikles og forbedres i samsvar med samfunnsutviklingen. Så det betyr at en institusjon, sykehus, brannvesen eller en bedriftsleder kan ikke lene seg tilbake. Kommer det på markedet, for eksempel utviklede hjelpemidler? La oss si at du har en handicappet person i ansatt. Så er det klart at du skal være veldig våken for tilpasninger i arbeidsmiljøet, lokalitetene, omgivelsene, og også den tekniske løsningen for hvordan denne prosessen kan gjennomføres. Man skal altså ta vare på de forskjellighetene vi er preget av. Og her har vi noen rettslige standarder. Vi skal komme inn på intern kontrollforskriften i neste time. Og til dere som er i AMU, verneombud og så videre, det skal være særdeles opptatt av dynamikken. Altså ting som er i endring. Ting som kan forbedres. Men også det faktisk kunne sikre dette i den løpende drift. Der, så er vi tilbake til virkemidler. Nå er vi tilbake på undervirkemidler. Vi har snakket om virkemidler her bak tavla i stedet. Vi har virkemidlene som det er lagt opp til å bruke systematisk i HMS-regimet, det er internkontroll. Og så har vi de institusjonaliserte posisjonene, det er verneombud, arbeidsmiljøutvalg, og man satser på forebygging, førevareprinsippet. Vi har jo vært innom noen lover hvor førevareprinsippet i beredskapssammenheng også har blitt fokusert. Arbeidsmiljøloven er en som jeg her har, men vi har akkurat det samme prinsippet i forurensningsloven. Vi har akkurat det samme i sivilbeskyttelsesloven, hvor så kommunen skal være førevar og sondere hva er som kan gå galt innenfor ansvarsområdet. Så har vi spesielle bestemmelser om arbeidsgivers ansvar. Det er sagt at HMS-reglene blir ofte misforstått, for det er noen som tror at det er bare arbeidsgivers ansvar. Arbeidsgiver, eller den som har virksomhetens lederansvar på hans egne, har hovedansvaret, han har regiansvar. Men det betyr ikke at ikke det enkelte arbeidstaker også har et ansvar. Det skal vi komme tilbake på slutten av dagen. Også faktisk så sterkt ansvar at det er straffesanksjonert. Så det er et medvirkningsansvar for og her ser vi det snakket i går om den der norske modellen. Det er altså deltagelse i utvikling av regelverket, men også deltagelse i utvikling av det løpende systematiske HMS-arbeid i bedriften. Det er to parter. Vi har i selve loven, så er det noen, altså loven, husk på det, loven konsentrerer seg om prinsippene.
og rolleavklaring. Hvem har ansvar for hva? Det er slik i moderne lovgivning. Det er prinsippene. De enkeltvise bestemmelser. For å forklare det. Hvorfor må det være slik? Og det må være, det er sterke grunner for at det er slik nå i dag enn for 30 år siden. Og det henger sammen med at vi har nye oppfinnelser, basert på digitalisering for eksempel, som fører til at du klarer aldri å lage en lov som dekker det som er aktuell problemstilling i dag og for 10 år frem. Fordi at selve lovprosessen tar så lang tid. Og hvis vi låser en lovformulering til i dag, så vil loven være utdatert om 10 år. Derfor så har vi i sterk grad gått over til det som heter delegasjonslovgivning. Vi gir noen prinsipper i lovene og sier hvem har ansvar for hva. Og utformingen av de enkelte bestemmelser, for eksempel i trafikken, det er regulert i forskrifter. For det tar kort tid for en regjering å kjøre gjennom en kongelig resolusjon og gi nye forskrifter og bestemmelser, men det tar veldig lang tid å kjøre gjennom en stortingsbehandling og en lovprosess etter grunnlovens bestemmelser. Så vi blir nødt til å snakke om de prinsippene som står her i stort, og så kommer vi tilbake i neste time, når vi da snakker om det vel av forskrifter som nå er bedre systematisert, men angir liksom detaljregler. I loven så er det stilt noen... Ja, kom igjen. Forskriften blir de hele tiden oppdatert på lovdata.no? Å, ja, ja, ja. Ja. Så det... Det er et veldig sentralt spørsmål, at hvis... lovdata fungerer i den forstand skal fungere med så høy kvalitet. Du kan si det i praksis, så kan du ikke bli straffet for en domstol hvis ikke en lov er publisert. Og publisert betyr faktisk at den er å finne på lovdata. Og det hender seg tidspunkt. Ja. Så vedtar vi, så vi legger inn noen dager da. Så når regjeringen, for eksempel samfunnsdepartementet, kommer med en ny forskrift, passert i statsråd, det skal jo passeres i statsråd, så sørger for at nå passerte dette statsråd på fredag. Vi har i embedsverket så har vi lagt opp til, da har vi trykkingen, den er jo trykt for lenge siden, men skal bare sanksjoneres og så videre. Og da gis den med virkning fra 3 dager etterpå, for eksempel. Men som regel så går dette så raskt at man i dag sier at man sier, bruker formuleringen regelen eller denne forskriften trer i kraft straks, står det faktisk, altså umiddelbart. Lovdata er til enhver tid oppdatert. Det har vært noen litt få enkelte uhell, så vidt jeg kjenner til, men så det er dere usikre på regelverket, gå til lovdata. .no. Arbeidslokaler. Krav til ergonomi. Maskiner, verneinnretninger. Vi har hatt masse forskjellige forskrifter om det. Det er det ryddet opp i 2013, som jeg sa. Økonomi er ikke noe avgjørende argument. I prinsippet. Du kan si det at hvis du kan påvise at innkjøp av et utstyr det er direkte skadelig og høy risiko hvis du ikke kjøper inn i utstyret, da svekkes økonomiargumentet. Men hvis du ikke kan påvise en signifikant forskjell på risikoen, så kan du få muligens gjennomslag med økonomiargumentet. Økonomi er ikke avgjørende. Risiko skal være så lav som mulig. Det skal være krav til innkvartering og husvære. Den er kommet med fordi at vi begynte å få masse gjestarbeidere i landet vårt. Folk som kommer her. Og så setter sin bedrift seg, og så setter han altså 15 polakker inn på en nedlagt skole. Det kom inn med den. EU-reglene, det henger sammen med disse EU-reglene, fordi at vi har et relativt fritt arbeidsmarked på kortsiktig opphold i EU-markedet. Vi har noen arbeidsmiljø, gir noen rammevilkår som er helt ufravikelige.
og vi har spesielt bestemmelse om kjemisk og biologisk helsefare. Så har vi en rekke fysiske krav til fysisk arbeidsmiljø. Det skal vi komme litt tilbake til i neste gang. Og så i går så fikk jeg spørsmål om tilsyn. Det er litt spesielt, men i hovedsak kan man si at det hele området, lovområdet, er et område for arbeidstilsynets tilsynsvirksomhet. Det er visse spesialreguleringer. Det psykosociale, da jeg var i posisjon som politimester, så var det veldig fokus, da vi gikk på disse kursene, så var det veldig fokus på det forhold. Dere har fått nytt politihus den gangen. Det har det flott og fint, det er godt med lys og alt sammen. Og derfor så er det grunn til at, å spørre oss rundt, er det godt dette psykosociale forholdet? Og det har kommet veldig mer i sentrum i alle bedrifter. Hensyn. Det er vektlagt hensyn til integrering og verdighet. Det også avspeiler, jeg sa det i første dag, at vi må huske på at lovgivningen vil jo avspeile samtiden. Og her ser vi dette med integrering. Vi har hatt ganske stor vekt på integrering. Folk som kommer fra helt andre verdenshjørn, de skal inn i arbeidsmarkedet, det er det vi vil. Og da er det viktig til at de vises integritet og verdighet. Det er bestemmelser om isolasjon og alenearbeid. Innerverende enarbeid inne på et kott. Du har bare å gjøre en operasjon. Det er klart at det prøver man å unngå et ambisjon i arbeidsmiljøloven. Skape variasjon, skape trivsel, og så videre. Det er det som gir god økonomi, og det er det som gir gode resultater. Pluss i morgen, i stedet for minus. Dette med trakassering har jo vært i enkelte virksomheter et tema. Mobbing og utilbørlig opptreden. Inn under her så kommer dette med seksuell trakassering, for eksempel. Det er jo på enkelte arbeidsplasser, så har jo det av og til vært et tema. Og for ikke å snakke om dette med vold og trusler og sånt. Dette er altså ambisjonene. Dette skal vi, vel mer prinsipielle side ved lovgivningen. Så er det ta arbeidsgiveren. Han har en, i loven så er systemet slik at han har en særlig tilretteleggingsplikt. Det er noen i ledelsen i bedriften som skal være særlig våken for. Har vi tilrettelagt prosessene på en optimal måte som ivaretar sikkerhetshensynet? Men det er også her presisert den enkelte arbeidstaker skal ha mulighet for å medvirke og innvirke på sin arbeidsutøvelse og arbeidsplass. I store bedrifter så kan han kanskje ikke gjøre det selv, men i alle fall det er et representativt system ved arbeidsmiljøvalg og verneombud, slik at din stemme skal ha muligheten for å bli hørt når det gjelder dette med medvirkning. Men det er ikke medvirkning for hvordan ting har gått, men det er også et spørsmål om medvirkning i ting, hvordan ting skal utvikles for fremtiden. Det er viktig. Medvirkningsansvaret for hvordan vi vil ha det i fremtiden. Og det er ikke bare hvordan jeg synes det er behagelig, men det er hvordan vi i bedriftens felles interesse skal ha det. Og dette er på en av de områdene jeg synes at HMS-regimen har vært en suksess. Jeg skal se, komme en suksessside og en negativ side. Dette er suksessiden. Å sørge for medvirkning, virkelig involvering fra folk som er ansatt i bedriften, fordi det gir et langt bedre totalutbytte. Det å ha eierskap til bedriften, se verdien at bedrift og arbeidsplasser er der, den blir ikke lagt ned, den går ikke på kurs, den har høy sosial status, det er god effekt av å være sammen om interessene. Det negative, som jeg har sett enkelte ganger, ment av og til, det blir jo mye bedre ved 2013, det er det at man har fått et veldig byråkrati av forskriftsutvikling som man hadde. Og det har arbeidstilsynet på en prisverdig måte gjort forsøk på å systematisere, som vi nå skal ta i neste time. Så situasjonen er nå, etter min mening, kommet i mye mer ryddig form. Mye mer ryddig form.
Ja, det er opplæring. Du som har vært i arbeidsmiljøutvalget, kommer dit. Du skal ha opplæring. Verneombudet skal ha opplæring. Det er utvikling som er grunnlag for mestring. Målet er jo at den som er satt i en oppgave skal mestre jobben. Han skal ikke bli satt bort til å gjøre inn jobben og så sier ja, hvordan går med deg, det får du nok klare deg selv. Du skal stimulere til å mestre. Mulighet for selvbestemmelse, innflytelse og faglig ansvar. Det er jo en stimulans til at medvirkningsansvaret går ganske langt ned. Folk må ha, vi gjør det best i en bedrift, hvor folk har stor innflytelse på sin egen arbeidsutførelse, generelt sett. Så har vi bestemmelser om omstillinger, og omstillinger i arbeidslivet er ofte en veldig stressende faktor i på arbeidsplassen. For eksempel, et sykehus er varslet nedlagt, som er tilfelle for to sykehus her. Våre to sykehus er jo varslet nedlagt, det er det som er realiteten. Det skal bygges etter. Det at det er gode prosesser knyttet til å sikre arbeidstakernes interesser, informasjon, delaktighet, komme med gode løsninger for hvordan det nye systemet skal funke, det er jo viktig for nettopp slike omstillingsprosesser. Så er det jo mange steder at signalene går rett og slett at ting blir nedlagt og intet blir erstattet. Omstilling, en bedrift på Rjukan skal legges ned. Det hender jo det også. Eller hvor det er. Og det er klart at slike omstillingsprosesser, også her, har man plikt til å tilrettelegge for gode ordning, gode prosesser. Slutt. Ja, kom inn. Er det noen definisjon på hva som regner som en omstillingsprosess? Da? For folk oppfatter omstilling som så forskjellig. Ja, vi kommer, et veldig konkret spørsmål. Det er reorganisering. Hvis du har en stor bedrift på 200 mennesker, en fabrikk, og så har vi en transportseksjon og en produsent og en kontrollseksjon eller hva det har, og så finner den nye ledelsen ut at her skal vi omorganisere totalt. De gamle lederne skal vekk og vi skal inn med nye ledere. Altså omorganisering. Det prinsippet som er betont her, det kommer til uttrykk i de reglene som gjelder ved omorganisering. Og det er et regelsett ved omorganisering. Vi har blant annet, som dere sikkert vet, dette her med orientering, drøfting og forhandling. Er det spørsmålet om å bare omorganisering med nye konstruksjoner på arbeidsramme for en arbeidsplass, så er jo dette en forhandlingsgjenstand i en viss grad. Altså forhandlingsretten kommer inn. Det er mulig at vi kommer litt mer inn på det, men det finnes regler for omorganisering, og det er jo veldig praktisk spørsmål. Så har vi dette med, og her skinner vi veldig gjennom den overordnede, altså nasjonal politikk, ønsker å ta vare på handikappede og spesielle personer med tilpasningsutfordringer. Tilretteleggingsplikt. Utgangspunkt, arbeidstaker skal få beholde sitt arbeid hvis du blir altså påkjørt og får alvorlig handicap som en følge. Du er selvsagt sykemeldt, og så skal du tilbake til arbeidsplassen. Men da har man som arbeidsgiver har plikt til å utrede muligheten for tilpasninger. Omplassering kan være aktuelt, avhengig av situasjonen og avhengig av graden av funksjonshemming og så videre. Men den funksjonshemmen skal også være vernet etter diskriminerings- og tilgjengelighetsloven. Det er en egen, det er jo en egen lovgivning knyttet til dette med diskriminering og tilgjengelighet i forskjellige posisjoner. Så tar vi over på hvordan institusjonene, altså de rollefunksjonene som er tildelt til enkelte person når du først er valgt til å være et eller annet JAMU eller i verneombud. Vernearbeidet beskytter mot farlige ting. Igjen,
Arbeidsgiver har hovedansvaret. Verneombud en funksjon du blir valgt til, og som skal være virksomhet med over 10 ansatte. Du et bedrift i Kristiansund med over 10 ansatte, så skal det være et verneombud. Hvis arbeidsgiver neglisjerer det, og det kommer arbeidstilsynet for øre, så må du regne med at arbeidstilsynet får et brev, nei, arbeidsgiver får et brev med spørsmål om at vi er blitt kjent med, eller vi konstaterer at sånn og sånn og sånn, og det en plikt til, har du uttale, og så blir det bedt om å komme en uttale om det. Hvorfor har du det? Og da kan det jo bli slik. Hvis, ja, men jeg bryr meg ikke noe om det. Vi er enige her på gulvet at vi vil ikke ha noe verneombud. Da kan man altså få et pålegg fra arbeidstilsynet. Og så blir de enige, de elve som er i bedriften, inklusiv lederen, at det, ja, det gir vi blaffen i. Og da skal vi på siste del av dagen, hvilke reaktive aksjoner er aktuelle for å tvinge vedkommende til å ha en verneombudordning. Og det er sterke virkemidler i HMS-regimet, som vi skal ta på slutten av dagen. Kom igjen. Aksjeloven? Ja, i forbindelse med arbeidstakernes påvirkningsmuligheter. Ja, ja. Altså, aksjeloven sier at har du over 30 ansatte, så skal man jo ha et fullverdig styremedlem, for eksempel. Ja, riktig. Det er, helt riktig god påminnelse. Dette er av hensyn til et forsvarlig arbeidsmiljø. Men aksjeloven har jo, skal jo ivareta andre interesser i og for seg, men det er akkurat det samme prinsippet. Arbeidstaker i en organisasjon eller et arbeidslivet, et aksjeselskap da, i dette tilfellet som brukt på banen, de har altså krav til innflytelse, innsyn og innflytelse i det som er i selskapets, det står på dagsorden på selskapets ledelse. Styr, sånn som styre, bedriftsforsamling og så videre. Det er akkurat det samme hensynet. Her, altså verneombud, det kommer vi tilbake til. Melding til arbeidssynet. I en rekke situasjoner hvor bedriften kommer, så har du plikt til å gi en melding til arbeidstilsynet. Det skal, i dette tilfellet så skal bedriften melde hvem er valgt som vårt verneombud. Det skal, det skal arbeidstilsynet ha. Så når dere får forelesning fra arbeidstilsynet, så sitter de med datalister som sier at AS speakersamling, hvis det er noen bedrift som heter det, over 10 ansatte, her står det, der er Peder Aas, han er verneombud. Den skal være oppdatert. Det er en periode på 2 år du velges for, hvor det skal være varamann. Det står i loven. Og tilbake til det grunnleggende jussen, når det står i loven, så er det ikke så lett å kimse med det. Det er muligens litt lettere på et forskrift, men det skal være oppslag på arbeidsplassen. Alle skal vite at Peder Aas på denne bedriften er vårt verneombud. Det står i loven. Der hvor det er flere avdelinger eller skiftordninger, der velges det da hovedverneombud. Som er felles for over alle verneombudene. Så jeg går ut for at det er vel et hovedverneombud kanskje for politidistriktet, eller? Jeg har vært det de siste 7 årene. Nettopp. Og for, på landsplan så har vi da et hovedverneombud for politiet i Norge. Nå, hovedverneombudet, skal det være et, en egen, eller kan det være et verneombud for avdelingen? Og så du har, sier at du har 3 avdelinger, så har du alle har hver sitt verneombud. Ja. Kan en av de 3 være hovedverneombud, eller må det være en flere person? Jeg vil faktisk tro at det går an. Nå er noe det... Det går an, ja. Ja. Vi hadde et hovedverneombud på altså Nordmøre Romsdal politidistrikt, og så hadde vi min vare, han var verneombud på en distrikt. Ja, ja, akkurat. Så er det mer ambisjonene på et litt lavere nivå, ikke sant? Vi hadde en generell ambisjon for hele loven, et forsvarlig arbeidsmiljø. Og verneombudets oppgave er jo nettopp å ivareta arbeidstakers interesser. Det interesser her i denne sammenheng, det er på en bedrift, så er det ikke lett å bare tenke på at det er Peder Aas sin arbeidstakerinteresse jeg skal ivareta.
for den vil ofte være involvert i andre kollegers arbeidstakerinteresser. Så her er det brukt uttrykket arbeidstakers interesse, og da må man se både på det individuelle og på det generelle. At arbeidsvilkår er i samsvar med krav, altså lovkravene, og også i forhold til loven. Så verneombudet har egentlig en, han skal være bedriftens kontrollør da. Han eller hun skal være bedriftens kontrollør og minne ledelsen om at, hør her, min gode mann, kvinne, nå må vi være klar over at her har vi fått en bestemmelse, eller her har det kommet en ny oppfinnelse som gjør at vi må vurdere anskaffelse av den utstyret for Peder Aas. Det er sånn det er tenkt å virke. Det skal være en aktiv opptreden. Han skal være oppsøkende, ha kontakt med arbeidstakere, altså kollegene, og være aktiv også i forhold til ledelsen. Anbefalte, her er det jo anbefalte faste inspeksjonsrunder innenfor verneområdet. Dette er jo generell bestemmelse, det er klart det er avhengig av hvilke bedrifter. Er det kontorlandskap, eller er det en produksjonsbedrift, er det ute på en rigg eller et eller annet. Men man har i loven anbefalt for å fange inn opplysningene, strømningene som er på arbeidsplassene, har man anbefalt faktisk systematisk av vernerunder. Besøk på utekontor og så videre. Er det noen krav i forhold til verneombudets rolle i romsarbeid? Jeg må melde pass. Det er godt mulig at det er det, men det har ikke jeg catchet. Fordi at, Det var veldig naturlig å ta det med. Ja, jeg vil tro... Jeg vil tro at vi kan forankre et krav, men da måtte jeg bruke litt tid på å prøve å lage knaggen. Ja, dette er jo en konkretisering. Man skal særlig være oppmerksom på dette med direkte risiko knyttet til maskinbruk. I går så nevnte jeg dette sagbenken med denne her beskyttelseskuppelen som da veldig ofte skyves vekk eller demonteres fordi det er så upraktisk. Innretninger, kjemiske stoffer, verneutstyr, veldig aktuelt på en bedriftsavdeling hvor det er farlige gasser. Det skal ikke utsettes for vare, og hvis de er i en sånn zone, så skal det da tilrettelegges, aktivt oppsøke muligheten for å skaffe seg verneutstyr. Og det kan være aktuelt for å stanse prosessen, som vi skal se senere, hvis det ikke er brakt i orden. Verneinnretning og personlig er til stede i passende antall, og at det er lett tilgjengelig i forsvarlig stand. Det må man være obs på. Vedlikehold og nyinnkjøp, oppdateringer, kassering av gammelt utstyr, lekkasje på slanger og alt dette, det må man sørge for. Rullere. Så er det arbeidstakerne får nødvendig instruksjon, øvelse og opplæring. Det er en øvingsplikt. Dette med brand, for eksempel. Går du inn i høyblokka eller i departementsbygninger, så sitter du i møte og så går brandalarmen. Alle er jo veldig irritert over det, og så går man ikke ut, og så bare får ringe beskjed om at den alarmen må slås av. Det er en utfordring. Så har verneombudet særlig plikt for å sørge for denne innmeldingen ved hendelser til Arbeidstilsynet. Et verneombud, NB, har under spesielle omstendigheter faktisk rett til å stanse en virksomhet. Han er ikke den eneste som kan, han eller hun, jeg bruker uttrykket han, men det mener selvsagt hun også, det er jo ikke så ofte det blir brukt, men han er ikke den eneste. I praksis så skjer vel like ofte at det er arbeidstilsynet som er tilkalt, og det er de som foretar stansvedtaket. Men mer praktisk er det at internt på en bedrift, så kan det være der og da, så er det en farerisiko for skade. Og sier stopp, og så går han til ledelsen, eller går til avdelingsleder og sier at dette finner jeg meg ikke i, på vegne av deg, så synes jeg at dette er for dårlig sikring av din posisjon. Og så fortsetter virksomheten kanskje etter en time eller to eller neste dag og så videre. Kom igjen.
Det noe som ikke eksklusivt for verneombudet. Nei. Ja, det kan du si, men han har en særlig plikt til å være oppmerksom på det, og jobbe spesielt med det. Så hvis, hvis du som ikke er verneombud, svikter på det punktet, så bør han ta det. Så kan du vanskelig straffes for det. Men hvis et verneombud svikter på det punktet, da kan han komme inn i et særskilt straffansvar. Det er litt av forskjellen. Så du må se litt forskjell på hvem som har rett til å gjøre noe som er ganske spesielt. Jeg nekter å gå inn i denne arbeidsprosessen. Det er forskjell på det, og en som er dedikert for å være spesielt opptatt av det, og om han sier det. Så jeg vil sikre på at hvis du har lyst til å stoppe en dreiebenk, og så sier far til ledelsen, så vil jeg tippe at jeg som bedriftsleder ville snakke med, hva mener du som verneombud? Mener du som verneombud at dette er farlig? Det vil jo lederen en større, skal vi si, legitimitet for nettopp å stanse. For det er jo ikke, ledelsen vil helt sikkert ikke ha peiling på hva som er farlig her. Men det er riktig, som du sier, viktig krav. Ja, det er litt spesielt dette med mobbing da. Men stansningsretten må ikke brukes i utrengsmål. Det ligger jo i selve lovteksten. Man skal ikke risikere at det er misbruk av stansningsretten. Vi har vel hatt noen saker for domstolen også på det. Men ikke fremme utenforliggende mål og pressmiddel. Det man tenker på her, det er jo selvsagt dette med lønnskamp, altså godtgjørelse. Det her må vi få til en særegen godtgjørelsesordning. Dette er så farlig arbeid at vi må inn med en ny særavtale og så videre. Det er vanskelig å si at dette ikke er et pressmiddel, men det vil jo alltid ligge et press der, men altså unødig. Kan ikke fremme utenforliggende mål og pressmiddel. Utenforliggende. Ansvar ved misbruk. Hvis det er noen som misbruker dette, så kan du oppnå mulig erstatning hvis du stopper en voldsom produksjonskjede med store økonomiske tap. Bedriften blir stående stille i 2 døgn, og dette er millionene ruller fort. Så kan man tenke seg, jeg kjenner ikke til at noen som har krevd sin egen plass stanset, komme i erstatning. Men jeg vet om en sak hvor et verneombud ble beskyldt for dette er et pressmiddel. Og det ble reist spørsmål i ettertid om dette var en misbrukssituasjon. Men jeg tror det, man frafalt erstatningskravet til slutt. Så det er en mulighet i loven. Men teoretisk sett så er det altså muligheter å bruke dette som avskjedsgrunnlag. Og så har jo alle partene inn i dette, unntak av arbeidstilsynet, så er det jo taushetsplikt på disse forholdene. AMU. Det er, AMU står for arbeidsmiljøutvalg. Her har vi altså et lovkrav. Er du i en bedrift med over 50 ansatte, så skal det være et arbeidsmiljøutvalg. Er det over 20, så hvor en av partene krever det, og parten i denne sammenheng er enten arbeidsgiver eller arbeidstaker. Hvis en av de to partene krever at vi skal ha et arbeidsmiljøutvalg, så skal det oppvelges. Her skal det også være en melding til Arbeidstilsynet. Så Arbeidstilsynet for en bedrift i Kristiansund skal ha vite på datalista hvem er verneombud og hvem sitter i arbeidsmiljøutvalget. I arbeidsmiljøutvalg så skal arbeidsgiveren være representert. Arbeidstakere skal være representert, naturligvis. Vern- og helsepersonell i bedriften skal være representert. Og verneombudet og medlem av AMU skal ha egen opplæring. Jeg tror det er det per nå 40 timer. Ja, 40. Og det har det gått stopp på i ganske mange tid. Altså, de skal gå gjennom et kurs som er mye mer omfattende enn det lille innsnittet jeg gir da på bestemmelsen om hvordan dette skal utøves. Så har vi en egen forskrift om verneombud, og den er nå innarbeidet i den nye strukturen som skal ta i neste time. Hva er det AMU etter loven skal behandle? De kan behandle egentlig ganske mange forskjellige saker, men her er det et skal. Skal behandle saker som går på bedriftshelsetjenesten,
og den interne vernetjenesten. Arbeidsmiljøutvalget er jo egentlig et, altså den skal ta for seg politikken I bedriften vår. Altså, hva er rutinene våre, hvordan det vi skal ha det, og så stilles det visse minimumskrav. For eksempel spørsmål om opplæring, instruksjon og opplysningsvirksomhet. Så har vi noen planer som krever samtykke for arbeidstilsynet. Det nærmere regulert I forskriftsverket. Vi kan tenke på særlig aktuelt, det andre planer med betydning for arbeidsmiljø? Og her står det byggarbeider. Flytting, for eksempel, inn I nye lokaler. Man flytter fra sentrum og skal på Løkkemyra, og der har vi fått leid for 20 år en gammel industribedrift. Dette vil vi omarbeide til kontorlokaler. Da skal AMU inn. De skal inn og behandle den saken. Etablering, innkjøp og rasjonalisering av arbeidsprosesser. To ansatte jobber med en produksjonsteknikk som litt tradisjonell og krevende. Farlig. Vi kjøper inn en automatiseringsmaskin som gjør dette mye bedre. AMU. Forebyggende vernetiltak I det store skal I hvert fall inn. Og så det etablering og vedlikehold av virksomhetens systematisk HMS-arbeid. Nå foregriper jeg litt av begivenhetens gang. I neste time så får dere oversikt over to sett av forskrifter. I prinsippet vil det enkelt. Den ene, som heter internkontrollforskriften, den setter opp et regime for hvordan det systematiske HMS-arbeid skal drives. Det er her. Den andre pakken med seks forskrifter, som vi ikke skal gå inn på I detalj naturligvis, den en sammenfatning av masse forskrifter før av, som går inn på detaljer på de enkelte, for eksempel produksjonsbedrift, ekstremt bedrifter hvor de har spesielt med varmt arbeid og elektro og alt dette her. Så har vi AMU skal behandle helse- og velferdsmessige spørsmål knyttet til arbeidsordninger. For eksempel har vi en politikk I bedriften om de og de permisjonsordninger. Så har vi en politikk på at man skal frikjøpe eller akseptere at 3 timer av arbeidstiden per uke går på det treningssenteret som borte I gata. Dette den type spørsmål. Om vi skal knytte oss til den og den type helsetjeneste, altså helsebedriftstjeneste, skal inn I AMU. Altså hovedregien, hvordan vi har lagt opp HMS-arbeidet I bedriften, det skal håndteres av AMU som sak. Og der skrives det referater videre. Så vi over på, vi snakker om litt om den enkeltes beslutningsmyndighet, men I særlig grad om verneombudets beslutningsmyndighet, og nå snakker vi om AMUs beslutningsmyndighet. Og hvis du nå tenker tilbake på hvor jeg var I går, nemlig dette med kompetanse, så altså beslutningsmyndighet, det betyr altså rettslig handleemne. Vel, skal vi ha AMU som kompetente, som flinke, enkeltvis, det 7 hoder som sitter I et forsamling, og de har lærdom, det kompetanse. Men vedtak I AMU-miljøutvalget, det en beslutningsmyndighet. AMU har en rettslig handleemne. Der kommer forskjellen frem en gang til. Og dette omfattende regulert nettopp i loven. Det viktigste at man skal gjennomgå systematiske rapporter som angår HMS-arbeidet, og så kan man også beslutte særskilt gransking. Etter en stor ulykke I bedriften, så får jo selvsagt AMU saken til behandling, og så kan det komme opp forslag. Jeg synes dette så alvorlig, at jeg går for at vi tar en ekstern granskning. La oss si en sprengningsulykke. Nå det jo andre instanser som vil granske det allikevel,
Men det kan være viktig også for bedriften, om man kan ha en bedrift med sin interne interesse i å sørge for at det foretas en granskning. Nettopp med sikte på å finne ut om gjør vi våre rutiner på en god og trygg måte, eller kan vi kjøpe inn nytt utstyr, eller må vi organisere, eller må vi sette noen på en ekstra kurs, eller så videre. Eksempel. Dette er et ganske rundhåndet bestemmelse. Hvis AMU finner det påkrevet for å verne arbeidstakers liv og helse, kan utvalget vedta at arbeidsgiveren skal gjennomføre konkrete tiltak for utbedring av arbeidsmiljøet innenfor rammen av bestemmelsen eller gitt i den loven. Så bedriftslederen kan her komme i mindre tall, naturligvis. Og arbeidsmiljøutvalget som sådan kan fatte et vedtak om bestemte tiltak for bedring av arbeidsmiljøet. Det kan, på det psykosociale området, så har jo dette vært veldig aktuelt, der man vil ha inn fagekspertise eller hjelp til å løse psykosociale problemer. Jeg vet ikke om dere har sett i avisen, vi har hatt en sak knyttet til rådmannsfunksjonen i Tingvoll. Jeg vet ikke om det var en sak for AMU, det spiller ingen rolle, men ifølge avisen så har det vært en eller annen sak der som gjør at det er samarbeidsproblemer, eller har vært samarbeidsproblemer i Tingvoll. Men den type saker har vi av og til eksempel på blir behandlet og vedtatt i et AMU. Så er det bedriftshelsetjenesten. Der skal etableres, hvis risikoforholdene tilsier dette, vurdering om en slik pålegg skal det tas som et ledd i det systematiske HR-arbeidet. Og det skal altså behandles i AMU. Det er ikke alle bedrifter som er pliktige til å være knyttet til bedriftshelsetjeneste. Men saken, om de skal være tilknyttet, det skal opp som sak i AMU. For eksempel i politi og brand så har de helt sikkert bedriftshelsetjeneste, ja. I enkelte bransjer er det i forskrift bestemt at slik stedelse skal være, og da er vi inne på bransjeforskriften, som omfatter produksjon av næringsmidler, grafisk produksjon, bygg og anlegg, hotell- og restaurantdriv, helse- og sosialsektoren. Her skal det være bedriftshelsetjenesten. Og det skal være en godkjent bedriftshelsetjeneste. Nå er jo helsevesenet rundt på legesenter og så videre, de er jo... Det er så mye godkjenningsordninger, så jeg går ut for at det er ikke noe problem. Bedriftshelsetjenesten, vi velger å ta dette fullt ut, og så heller forskyver vi pausen, fordi at jeg vil gjøre meg ferdig med arbeidsmiljøloven. Vi har altså bedriftshelsetjenesten, som er veldig sentral i HMS-arbeidet. Det er jo den som har muligheten for å fange opp den enkelte arbeidstakers signal til en fagperson, innenfor helse- og sosialperspektivet, om at her er det noe som ikke er helt bra. Kartlegge arbeidsmiljø og utarbeide handlingsplaner. Skal komme tiltak til forbedringer. Bedriftshelsetjenesten, hvor det er sluttet seg til bedriftshelsetjenesten, skal delta i AMU. Bistå med tilrettelegging og organisering av arbeidet. Vi gir råd om organisering, råd om inneklima, og bistå i råd om arbeidskonflikter, for eksempel. Her ser vi at arbeidsmiljøloven har fjernet seg fra det gamle fokus, bare snakket om det fysiske arbeidsmiljøet. Det er nettopp det psykosociale også som er tatt med som et område som er fullt ut anerkjent som et arbeidsområde. Ja, jeg lurer på om jeg nå... Ja, ok. Da tar jeg... Ja, intern kontroll. Da skal vi raskt, fordi at den kommer jeg litt inn på neste time. Men intern kontroll forskriften, den er altså av helt generell karakter. Gjelder hele arbeidslivet. Skal sikre at all virksomhet driver systematisk, det er det viktigste. Systematisk, målrettet, og dokumentert. Det er de tre elementene. Har dere en assosiasjon med at internkontrollen forskriften krever at i virksomheten i arbeidslivet så skjer det en systematisk, målrettet og dokumentert HMS-arbeid.
Det er hele essensen i den forskriften. Formål er å fremme forbedringsarbeid i virksomheten innen arbeidsmiljø og sikkert forebygge helsekade og verne om. Så da tror jeg vi... og elementene... Ja. Hvis dere tenker på... Vi gikk gjennom kommune, altså siviltjenestepliktloven. Nei, ikke siviltjenestepliktloven, men sivilbeskyttelsesloven i går. Og kommunens plikter. Og dere har jo et helt fag som heter risiko- og sårbarhetsanalyse. Bedriften skal ha det samme perspektivet og se på hvilke risiko knyttes til min virksomhet eller vår virksomhet. Og det skal gis opplæring i trygg arbeidsmiljø. Risikomomentet skal kartlegges. Det er akkurat det samme prinsippet. Jeg sier at beredskapsledelse er veldig, handler veldig mye om sunn fornuft. Forsøksvis satt i system. Det settes mål for HMS-arbeidet og kontinuerlig prosess. Det er ikke bare AMU som skal på kurs og ha opplæring, men en øverste leder. Jeg som politimester måtte da 40 timer av gårde og sitte på skolebenken og lære HMS. Arbeid, arbeidsmiljøutvalgene og forskrifter, ja. Vi har jo internopplæring i National Order, og da har vi blant annet en ja. Vi hadde en diskusjon. Er det kun den øverste leder, det vil si daglig leder, ja, eller gjelder det her flere ledere? Og sa det at det gjelder faktisk alle som har arbeidsgiveransvar, det vil si alle som har personell under seg. Og der står det øverste leder i loven. Ja, nå skal vi, kan, vi kunne ha tid til å sjekke loven. Men det er godt mulig at... Jeg betviler at jeg har sitert loven galt. Men det kan godt være at det er forskrifter. Altså enhver som har arbeids... Hva kalte du arbeidsgiveransvar? Nei. Arbeidsgiversplikter. Arbeidsgiverplikter, ja. Personalansvar. Ja, ja. Ja, da er jeg helt enig. Ja, ja. Ja, ok. Ja, det, kom, det, det kan du si... For det kommer vi tilbake til i straffegrunnlaget. Altså, det er ikke bare arbeidsgiver. Generelt er det slik at det er ikke bare arbeidsgiver, men den som på arbeidsgiversted har leder for ledelse for arbeidsgiver. Altså, det er det samme. Det kommer tilbake til på siste time. Så er det veldig sentralt i hele HMS-tankningen. Hva er det HMS, nei, hva er det Arbeidstilsynet kommer og har tilsyn på? De spør etter én ting. Det er greit vi hører at dere har møter, ja, og så videre. Kan dere få dokumentasjon? Og går du ut på en rigg, så er jo, det var jo den engelske olje- og gassnæringen, etter min påstand, som satte dette med dokumentasjonskravet veldig høyt. Det henger jo nettopp sammen med internkontroll, eller kvalitetssikringen og internkontrollbestemmelsene, nemlig at det skal gjøre det mulig å drive et fornuftig tilsyn. Det er at man må primært se til at det kan dokumenteres at det og det er det gjort. Og skjer det noe galt, så kan du være sikker på at det første arbeidstilsynet eller politiet spør, det er fremlagt dokumentasjon på at det og det er klart. Og hvis man ikke da kan dokumentere, så kan man få noen utfordringer for til ansvaret. Det skal være skriftlig beskrivelse av bedriftens virksomhet knyttet til HMS. Organisering i henhold til OSE. Hvordan er det kartlegging og risiko gjennomført, og hva skal gjøres når og hvem fremmer for å fremme HMS. Så det er et betydelig dokumentasjonskrav da. Så er det til toppledelsen må ta i tid initiativ og pålegge ledere for å ta ansvar for HMS. Mellomleder må ta ansvar seriøst på linje med produksjon og økonomi. Og det her, mellomledere, der gjentar det at det kan også komme til et straffansvar hvis man da ikke gjør... Ja. Verneombudet må slippe til i samarbeid med ledelsen og få den nødvendige opplæring. Og bedriftshelsen tjenest må benyttes til en støtte- og kontrollapparat. Ja, AMU må synliggjøres med nødvendig profil og videre. Så er det medievirkningsplikt. Disse foilene ligger på Frontier, jeg er klar over det. Han la dem ut nå.
som man altså har en medvirkningsansvar, den enkelte arbeidstaker. Og så er det arbeidstilsynet, har tilsynsrett og plikt, skal motta de meldingene som vi har vært innom. Og hvis det er arbeidstilsynet i mer tilsynsvirksomhet vil ha gå gjennom for eksempel en teknisk analyse av et eller annet, så kan de si at dette vil vi ha en analyse, vi må sende det til Tyskland for å få det gjennomført. De kostnadene skal bedriften betale. Krever refundert undersøkelsesutgifter. Arbeidstilsynet kan kreve gjennomføringspålegg, kan kreve stans i produksjon, og de kan gi tvangsmulkt og pålegge stans i hele virksomheten, anmelde saker til politiet og bistå under etterforskningen. De siste timen så kommer jeg inn på at det har blitt forsterket. Det har noen reaksjonsmidler som har kommet etter 2013 som vi skal ta av. Dette med overtredelsesgebyr. Ja, der stopper vi, for det skal vi gå tilbake til. Det skal vi gå tilbake til neste time, for nå er klokka så lenge at nå må vi ha pause til kvart, ja, jeg tror vi sier kvart, ti på, vi tar pause til ti på ti, vi trenger det.